evnen til å skape mening i livet, viljen til mening, helt sentralt i forhold til livskvalitet. Noen eksistensfilosofer sier rett og slett at vi dømt til å skape mening i eget liv. Frykt, vonde erfaringer, kritikk, mobbing, krig og smerte kan legge beslag på hele vårt mentale apparatur og stenge for glede, mening, lyst, kreativitet og vitalitet. I slike tilfeller risikerer man at meningsløshet farger livet i dystre toner. For å stange innflytelsen av destruktive følelser har mennesker mange strategier, og noen er mer skadelige enn andre. Eksempelvis kan rusmisbruk tilføre oss en midlertidig opplevelse av glede, velvære og mening, men bivirkningene er store. Det er helt bestemte deler av vår hjerne som koder for de positive og livskraftige egenskapene vi har, og når rusmidler kommer inn og stimulerer disse hjernesentrene på en kunstig måte, slutter hjernen å generere lykkelig nevrokjemi på egen hånd. Dermed risikerer man å falle veldig dypt når man slutter å ruse seg. Å bli nykter handler blant annet om å skape mening og engasjement i eget liv uten kunstige hjelpemidler, og det kan være en vanskelig prosess, men ikke en umulig prosess. Samtidig er dette noe vi alle må arbeide med gjennom hele livet. Evnen til å installere mening i livet og inngå i betydningsfulle relasjoner til andre mennesker er uten tvil svært selvmordsforebyggende. Når vi møter mennesker på kanten av livet, er håp kanskje noe av det mest verdifulle vi kan formidle. Her må man imidlertid passe på at man ikke presser seg på med håp og positivitet på en måte som undergraver eller ignorerer opplevelsen av fortvilelse hos den andre. I verste fall blir det en tenk-positiv strategi som får den andre til å føle seg enda mer mislykka. Håp er en viktig ingrediens, men som supplement til andre faktorer som handler om å se, lytte og forstå den andre på dens premisser. Dette var en kort innledning til dagens episode, som altså skal handle om både håp, mening og selvmord. Nå går jeg til et av disse litt eldre foredragene for å hente ut en liten vignett hvor jeg nettopp snakker om håp og selvmordsforebygging.